akkurat nå så kanskje den heteste debatten dette om innleie fra bemanningsbyråer. For det noe regjeringen har lyst til å egentlig forby, særlig på Østlandet. Og det vi veldig uenige i. Så vi krangler mye med regjeringen om akkurat det nå om dagen. Vin og rødvin. Hvordan pizza eller hjemmelaget? Hjemmelaget. Hunden eller katt? Hunden blir det. Oi, ordentlig irritert, ja. Her om dagen så var det masse måker som drev og seilte utenfor vinduet mitt, og da var klokka 4 på morgenen, og det synes jeg var ganske uaktuelt. Så det gjorde meg irritert. Så ikke du nettopp hunden? Jo, men det jo katten min Lydia da, gjennom 17 år, så hun fortjente en plass på kontoret. Åh, jeg tror kanskje jeg ville, hvis jeg må være med på reality, så tror jeg kanskje jeg hadde vært med på Farmen eller Kompani Lauritzen. Jeg valgte Høyre trolig fordi jeg har en mor som vokste opp under jernteppet i Sovjetunionen og har alltid fortalt meg om hvor grusomt kommunismen kan være. Men så har jeg selvfølgelig tatt noen egne valg da, og meldte meg inn i Unge Høyre når jeg var 14 fordi jeg likte kunnskap i skolen og lavere skatt. Jeg veldig glad i kjoler, så vi kan vel kanskje si at jeg samler på kjoler da. Det står noen poser bak der som... Jeg vet ikke om du interessert i. Så, ja, jeg samler på kjoler. Jeg innrømmer det. Absolutt. Jeg elsker å lage mat. Så det var derfor jeg ville ha hjemmelaget pizza og ikke frossen pizza. Og så elsker jeg kultur og ja, lese bøker og høre på god musikk. Jeg mest interessert i justis og forsvar og utenriks og ja, de tingene der. Og næringsliv. Så jeg kanskje litt sånn, ja, litt sånn hard eller mørkeblå. Jeg ikke sånn der, ja. Kultur kan jeg gjøre på fritiden, ja. Men politisk så er det litt mer sånn kulere og krutt og skattekutt som gøy. Kult. Ja. Tror vi er ferdig. Ja, ok. Hyggelig å ha deg på besøk.